Jeg kan ikke si jeg har diabetes på en nærsynet selv. Da klokken 10.58, torsdag formiddag. I dag skal vår kollega Fredrik Kjesvold være med på nærsynet sin livesending om kulturtilbudet på Sør-Sunnmøre. Ja, det blir jo en litt utfordring for deg siden du skal på live. Det blir det, ja. Ja. Hvis jeg nærmer det, er jo ikke sjokkert. Hva er det dere... Ja, vi har noen, vi har skapt sammen noen ord med Erik og Rasmus, så du skal prøve å flette inn på best mulig vis på sendingen i dag, uten at noen andre vet det. Du er rolig om å si nei. Nei, det går ikke sånn å si nei til dette. Nei, jeg slenger på utfordringen da. Det er bra. Her har vi en liten liste, så kan du lese gjennom kjapt. Jeg kan ikke si jeg har diabetes på en nærsynet selv. Jeg har hatt tennis til nærne på den, og det bør kunne gjøres, tenker jeg. Nei, jeg er obligatorisk, må jeg si. Jeg vet ikke hva du gjør allerede, da. Du kunne gjøre ingen sammen. Deilig å komme tilbake til den normale hverdagen, og med oss i dag har oss Nærnes kulturekspert, Fredrik Kjesvold. Velkommen. Tusen takk. Du skal fortelle oss litt hva som skjer på kulturfronten her på Sør-Sunnmøre den neste uka. Hva er det folk kan glede seg til? Altså, det raser jo inn med masse godbiter på Sør-Sunnmøre fremover, så altså, jeg hyller denne kalenderen vi har foran oss nå. Jarle Bernhoft rett i nebbe på rocken lørdag kveld da. Så var jeg på fredagen, der får vi en servert en stor gavepakke. Jeg er nesten litt i sjokk av at de har fått henta inn denne jazzsangeren her. Det var flaut for en ernetekspert, men kontrabass, og det tenker jeg er litt ja-mat en mørk oktoberkveld. Så det tror jeg kan være ganske morsomt. Nærnet har skrevet en sak på det på forhånd, så der er bare inn og lese. No time to die. Jeg er en enkel mann fra Nøtterøy. Jeg hører action da jeg er solgt. Og du vil ikke gå glipp av denne råskapen og dramaturgien til Daniel Craig. Og det er hans siste film. Hans siste rolle som protagonist, som James Bond. Da må du se. Og det er fint å støtte kinoene litt. De har hatt det tøft under pandemien. Kjøp deg litt ekstra popcorn. Kjøpte litt ekstra Pepsi Max og støtte de som har hatt det tungt under pandemien. Ja, det er masse underholdning å velge mellom. Tusen takk til det, Fredrik Kjesvold. Tusen takk. Der er han. Hvordan synes du gikk selv? Jeg snakket for mye faktisk, før jeg skulle få inn at vi hadde filminnspilling. Tenker du noe å se da? Godsomt de blunker sånn. Orkester, for det som har sultet opp ordet på det, det er Herre Janitra. Utplanten her på Sør-Sunnmøre, hva er det folk kan glede seg til? Andre boss, så det tenker jeg er litt ja-mat enn og så Nærnet har skrevet en sak på det forhånd, så det er bare inn og lese. Det er poeng! Det er noe spennende som skjer her. Og du vil ikke gå glipp av denne råskapen og dramaturgien. Og det er hans siste film. Som protagonist. Tøft under pandemien. Fikk Pepsi Max her. Kjøp deg et ekte popcorn. Kjøpte litt ekstra Pepsi Max, og det er så bra med å gjøre. God bit. Og vi tenker vi holder oss i humøret, fordi på onsdagen, ja. Da er det...